Ja, jeg skal lede et offentlig utvalg som heter Teknisk beregningsutvalg for klima. Det utvalget det er oppnevnt av Klima- og miljødepartementet. Bakgrunnen for utvalget det er at Norge skal redusere utslippene av klimagasser ganske mye i årene som kommer. Og da er det viktig for myndighetene å vite mest mulig om hvordan politikken deres påvirker utslippene. Så myndighetene har ulike typer metoder, ulike modeller på norsk økonomi for eksempel, som de bruker til å prøve å anslå hvordan politikken påvirker utslippene. Så utvalget skal da komme med gode råd da, til hvordan modellene kan bli enda bedre, og om det er behov for enda flere modeller enn det man har i dag. NMBU er jo et universitet med stort fokus på miljø og klima, og vi er jo et bærekraftsuniversitet. Og på Handelshøyskolen hos oss så har vi en sterk gruppe innenfor klima, miljø og energiøkonomi. Så jeg synes det er veldig bra at myndighetene ønsker å bruke vår gruppe aktivt da, i slike utvalg.